Det prosjektet vi har startet med her, det har vært en gammel drøm. Fra stien ble startet i 1995. Så har vi hatt et ønske om å gjenoppbygge et av de her elementene som omtales i stien. Og det her objektet her, Kølmile, det har vi fått veldig bra respons på, fordi at det passer så godt med 40-årsjubileum for Røros Bergstad som verdensarvsted, og 10-årsjubileum for utvidelser som nå skulle gjelde sirkumferensen. Sirkumferensen var et sånt geografisk merke på et kart, der Røros Bergstad fikk lov til å hogge all furuskogen for å bruke til kølbrenning, til køl. Når verket startet opp her i 1644, så var det mye stor skog som stod rundt her. Orøvd skog, det var ikke hugd med mye før den tiden. Og det som verket trengte for å smelte denne malmen her, det var nettopp skog som man skulle brenne til køl. Befolkningen rundt her, den var heller tynn. Det var 5-6 gårdbruk rundt Røros. Og her i Os så var stort sett befolkningen på vestsiden av Glommen. De første kølbrennerne som kom, det var profesjonelle folk. Det kom folk fra Falun i Sverige, kom fra Danmark og Tyskland, som kom hit for å lære folk å brenne køl etter hvert. Men til å begynne med så var de profesjonelle kølbrennerne som helt og holdent ordnet kølet til koppeverket på Røros. Etter hvert så lærte jo de som bodde rundt her, det her å brenne køl selv. Etter Pål Rønning da, har vært innhyret til dette prosjektet for at jeg har vært med å bygge noen kølmiler før. Og for å bygge sånn kølmiler da, så trengs det jo ganske mye arbeid. Før i tida så var de mer vant med kroppsarbeid og holdt på hele dagen lang og kunne være for seg selv med mile. Men det begynner altså da med at en må til skogen på våren og hogge virke, som må barkes og ligge og tørke hele sommeren, helt til på høsten. Og det å gå på og hogge ned skogen og felle den. I dag så er det enkelt. Det er enten i motorsag, eller så er det en som sitter inne i maskinen og trykker på noen knapper, og så bikker treet ned og blir kvistet. Den tida så var det kun ett redskap de hadde, og det var noe lignende som det her. Det her er en 1700-talls øks, og det var en Sonny de brukte å felle med, det var en Sonny de brukte å kviste, og barke tømmeret, kappe tømmeret. Man hadde ikke noe annet redskap enn økser i skogen. Faktisk, omtrent hele tida at det var kølbrenning i distriktet, så var det øksa som var redskapen. Fofte og treet, så var det jo kviste, og det går jo ganske greit med øks. Det kan jo stor kvist på noen tre oppi her, og i den tiden der, så var det nok så grop skog oppi her, vil jeg tro. Det var ikke noe stor avvirkning, så det var nok skog som var alt for grop til å sette ei kølmile.
Virke i en kølmile, det bør ikke ha noe større tverrmål enn 6 tommer, ca. 15 cm. Da er det i gropa, så er det vanskelig å få forkøling på det. Så sånne digre tre, det måtte de kløve. Og da var det øks og kiler. Det var å begynne å hugge et spor med øksa, langs etter stokken, til å høre det small litt, slå ned i kiler, hugge litt mer, og slå ned i kiler, kanskje snu stokken og gjøre samme på motsatt side. De hugde nok tømmeret på vinteren. Og i hvert fall barkinga. Skal du barke tømmer, så må det skje ut på senvinteren, i det øyeblikket at speken, frosten, begynner å slippe i barken og i ytveden. Da er det lett å skrelle av barken. Nå var det ikke sånn at de rundbarka sånn her var helt glatt, men du måtte stripebarke. Grant tømmer kunne være 4 slinjer rundt stammen, eller så var det 6 eller 8 slinjer rundt. Så litt bark stod at det, men det var for at tømmeret skulle tørke. Så ble nok det her lundet opp og lagt opp sånn at minst mulig kontakt med bakken de neste stokkene la oppå en stokk for å få det tørt. Utpå ettersommeren, tidlig høst kanskje, så ble de her milene da klargjort og rest. Hvis de var ferdig med øvrig gardsarbeid, så ble milene tent rundt Mikkelsmess. Og Mikkelsmess det er siste helga i september. Og da man finner en mildplass, som det her, og rydde unna torva og få det noenlunde plant. Og så begynner en da med å sette ned hjertstokken, altså senterstokken i selve mila, og sette den sånn noenlunde i vater, for meningen med den er at den skal rese inn tømmeret og sikte på den, sånn at det står rakt alt sammen, så det slipper å rase nedad. Etter at hjertstokken er reist opp, så blir det lagt ut noen stokker som i stjerner rundt den, som stråler rundt og bygde et gulv på. For hensikten med det er jo for at stokkene ikke skal stikke i jorda og bli bløt, og en annen hensikt er at du skal få luft innunder for brenninga med oksygentilførsel. Veldig lite oksygen naturligvis, for det her er jo en ufullstendig forbrenning. Men på den måten så kan du styre trekken som du selv vil. Innunder det her gulvet vi bygde, så ligger det 8 rør med jevne mellomrom. Og de er en treplugg inni. Og da kan du styre kålinga til mila dit du selv vil ved å åpne og stenge igjen det der mer. Hvis det er nordavind, så er det lurt å ha dem imot nord stengt og åpne på sørsida. Hvis ikke så blir det for mye oksygentilførsel, og det kan begynne å brenne faktisk. Og gjerne sånn at den drar mila imot en side først, for det vil kåle mer der ventilene er mer åpne. Og er de helt stengt, så kåler det ingenting på den sida. Alt etter vær- og vindforhold og sånt da. Og da kan du få til køl. Er det for mye oksygen, så brenner det opp. Men da skal det reses inn stokker da, og det skal helst være ganske tynt virke, så det blir så tett som mulig, og blir det noe høl imellom og bestikke mellom småbiter, for at det skal være så lite luftrom som mulig inni der. Når alt det er gjort da ja, den mila her ble vel drygt 30 kubikk. Det var meningen litt større til å begynne med, men vi avsluttet når vi har tatt 30 kubikk. Deretter så må man da hugge granris i store mengder, for at alt sammen skal dekkes med granris, før man kaster på jorda som tetter hele mila rundt da. Hensikten med granriset er å holde jorda på plass og ikke ry ned mellom stokkene. Hvis det er bare stokker med jord rundt, så får ikke du noe oksygentilførsel, og da stopper det opp av seg selv. Som dere ser på mila her, da, så har vi en par støtterader oppover etter hvert. Det er jo for at jorda er tenkt av seg selv,
som må hjelpe og støtte opp etter hvert. Og når all jorda er på og komprimert og kompakt, så er jo egentlig milla klar til å tennes når den vil da. Og selve tenningsprosessen, det er jo i riktig gamle dager, som i distriktet rundt her da, så var det bestandig topptenning av millene. Altså det er tenntromme i midten, som en begynner med litt tjurved og tenner oppå og kaster ned i, og kaster veldig tynn, kløvd, fin, tørr ved ned i, så det brenner opp. Når det brenner opp en gang, så kaster den opp en gang til, så skal det brenne opp, og tredje gangen en fyller den der da, og komprimerer med en stokk, sånn så skal det dekkes, og da skal mila kåle av seg selv. Då börjar då den här förbränningsprocessen. Och den ska ju ske då med så lite syre som möjligt. Det ska vara en ofullständig förbränning. Och kommer vi upp över 270-300 grader, då börjar det förgasas. Och ni som har läst kemi vet ju att det är veden, cellulosan. Det är ju kol och väte och syre i det här i första hand då. Och lite andra ämnen också. Men kolet är ungefär 50%. Och kolet är lite svårare att förbränna. Har vi fri tillgång på luft, då brinner ju, som ni gör ett bål ute, och då vet ni, då brinner ju det mesta upp och sen blir det lite aska kvar bara. Men här när vi håller nere temperaturen, så får vi kvar kolet, men vi bränner bort andra ämnen som är i träet, lignin och vad det nu är för någonting. Bland annat mycket, vi säger ju väte, vi säger hydrogen säger ni i norsk, va? Och då kanske ni vet knallgas, det är ju hydrogen bland annat. Så det är ju lätt att den exploderar, och helst i början då får vi mycket av den här gasen in i milan. Ni som var här och hörde barnen prata om att milan slog. Och det är det som sker helst i början, strax efter tändningen, första dygnet. Då kan det samlas så pass mycket av den här milgasen in i milan. Och sen till slut så när det är rätt blandning mellan den här gasen och värmen och det blir någon gnista då, så kan det smälla. Och det kan vara så kraftigt så att den kastar av sig all jorden. Den rystar till i hela milan. Och då gäller det att vara snabb som tusan och skotta tillbaks fyllningen uppe på. Så vi kan minska syretillförseln igen då. Sen sa jag väl att det var ungefär 50% kol i veden. Och det andra bränner vi bort. Det innebär ju att vi får mycket mindre volym. Och efterhand som vi har bränt bort så ska milen bli mindre, och då måste vi klubba ihop det här. Så det är det han håller på med nu då. Och då komprimerar vi jorden som är uppe på, och vi slår ihop kolet. Så när det här är klart nu så kommer milan om ungefär hälften så stor. Det finns många berättelser om kolare som har gått upp på milan. Sen har det blivit ett hål och han har fallit ner i och inte tagit sig ur eller kommit upp svårt brännskadad. Det finns någon berättelse hemifrån där en kolare ramlade i. Men han hade lite sinnesnärvaro, så han hade en sån rova eller en kedja med ett guldur i fickan. Så att han tog uret, kastade ur det utanför milan, så det var det arv som familjen fick då. Själv var han uppbränd i milan.
Sen är ju kodningsförloppet, vi har ju tänt i mitten och då sprider sig värmen utåt lite grann, men framförallt uppåt i milan. Och sen så småningom så går den ut och sjunker ner. Ser ni att det är lite hård runt här och var som det pyser i. Vi har ovanför, det är kolans kanske viktigaste hjälpmedel är den här potatispickaren. Som mor har när hon kokar potatis så ser om den är kokt. Det är lika med milan här, om milan är kokt. Är det ved så orkar vi inte köra in av järnspett. Men är det kol så får vi in det här spettet in i milan. Ja, när det är kola ut etter 4 til 8 dager, så er det bare å klappe at alle ventiler og tette så mye som mulig, så kan det stå til det er kaldt. Jeg har vært med å reve mila 3 uker etterpå, og det har ennå vært glør inni. Skal det jo rives da, og sorteres alt kålet, og pakkes i slager som man gjorde før i tida. Men nå for tida så er det jo mest brukt som grillkål og blir pakket i sekker da. Så var det kjøringa til enten til Røros eller andre smeltehytter. Ganske tidlig så kom det en forordning eller regulativ til hvert enkelt bygdelag skulle kjøre dette herren. Alle kjørte ikke til Røros, men det var fordelt kjøringa. Det var flere smeltehytter rundt omkring distrikta. Men mesteparten gikk til Røros. Det er gjort i beregning midt på 1700-tallet, 1740-åra. Da kom det 700 kølass inn til Røros per uke. Og de kjørte i sånne korger som det her, kølkorger. Kanskje ikke helt til å begynne med, men etter hvert så kom det en sånn i, og der hadde jeg bestemte mål. Alle kjørte med i sånn kølkorg med samme målet. I Norge i hvert fall. Svenskene, de hadde større hester, så de brukte over dobbelt så stor korg. Den der, den rommet 1 lest. Den tida så var det jo litt andre, både lengdemål og hulmål enn vi har i dag. 1 lest, det er nesten 2 kubikk. 1,93 kubikk for å være helt nøyaktig. Oppå den der, som lastet breddfull, og vær så det. Man hadde en sånn haug oppå toppen, sånn fin glattete, som kallet for rovån. Og la da i veien, enten til Røros eller andre plasser. Og når de kom opp på kølplanken, det første de møtte der, det var i kølstugu. Lite hus som sto i enda porten på innkjøringen, der kølfogden holdt til. For det var han som førte regnskap med kølet som kom inn der, og førte regnskap med kølforbruket ut ifra kølhaugen, eller kølhuset etter hvert, og inn på smeltehytta. Kølplanken, det er det inngjerda området på motsatt side av smeltehytta. Det var et veldig viktig område. Den var forsynt med port med forsvarlig hengelås. Det var til og med 2 nøkler for å komme inn der. Det var jo driftsmidler for hytten, så det var viktig å ta vare på det. Trafikken, den gikk jo for stort sett etter vassdragom. Men i området her, og særlig de som kom østerfra, så er det 2 viktige ferdselsveier til Røros. Den ene går opp ikke så langt herifra, over med Bredalslia, Høsenfjellet, ned Høstdalen til Håneset på Røros, og inn til Røros. Da måtte de inn på samme veien og passere Barhølet. Så går det en litt lenger øst som kommer over fra Narjordet, går over med Skalet og kommer ned litt lenger mot Hådalen og inn til Røros. Det var bestandig sånn, enten de kjørte køl eller andre ting i terrenget og i fjella, så hadde de minst 2 alternative veier. Og det var føre og ikke minst været som bestemte hva for noen vei de tog.